Bill og Weaver kom fra London med ettermiddagstoget. Han var på utkikk etter hotell og ble anbefalt klokken og dragen. Det var bare et par hundre meter lengre ned i gaten. Kom med frokost! Jeg så plakaten i vinduet. Jeg vet det. Jeg er på jakt etter et værelse. Ja, alt er i orden, kjermen. Jeg var på vei til klokken og dragen, men så fikk jeg øye på plakaten i vinduet deres. Kjære gutten min, hvorfor kommer de ikke inn i varmen? Hvor mye tar de på værelse? 5 og 6 pence for natten, med frokost. Hvis det for meg, kan jeg kanskje slå av litt grann. Vil du ha egg til frokost? Egg er dyrt på tiden. Det blir 6 pence uten egg. 5 og 6 pence er fint. Jeg vil gjerne bo her. Det visste jeg du ville. Kom inn. Jeg kan ta den, jeg. Vær så god. Alle sammen for oss selv. De skjønner det ikke ofte jeg har gleden av å ta imot folk i mitt lille rede. Jeg ville trodde at de var overrente folk. Å ja, selvfølgelig ble jeg det. Men vanskeligheten er at jeg tilbøyelig til å være aldri så lite kresen, om de skjønner hva jeg mener. Men jeg alltid forberedt. Alt så ferdig dag og natt her i huset for det tilfellet at en passende ung herre skulle innfinne seg. Og det en slik glede, kjære venn. Det en slik stor glede at når jeg sjelden en gang åpner døren og ser en herre det nøyaktig riktige slaget jeg er ute for. En som dem. Denne etasjen er min. Her er værelset deres. Jeg håper de kommer til å trives deg. Morgenlyset kommer rett inn gjennom vinduet, Mr. Perkins. Ja, det er Mr. Perkins, ikke sant? Nei, det er Weaver. Åh, Mr. Weaver, så hyggelig. Jeg har lagt en varmeflaske mellom lakene for å lufte den. Det er, Mr. Weaver, det er så behagelig med en varmeflaske i en fremmed seng med rene lakener, synes du ikke? Det er bare å tenne på gassen hvis de synes jeg er kjølig. Takk, mange takk. Jeg er så glad de kom. Jeg begynte å bli bekymret. Har du ikke vært med om du ikke bekymret for? Og hvordan er det med aftens i kveld? Fikk de gi dem noe før de kom hit? Takk, men jeg er absolutt ikke sulten. Jeg vil helst legge meg så snart som mulig. For i morgen må jeg så temmelig tidlig opp for å melde meg på kontoret. Ja vel, jeg går med meg så de kan pakke ut. Men før de legger dem, må de være så snill og stikke inn i stuen i første etasje for å skrive dem inn i gjesteboken. Alle må gjøre det, for slik er loven i landet. Og vi vil vel ikke bryte noen lov allerede på dette tidspunkt, vil vi vel? Nå ja, det bekymret ikke Billy det aller minste at vertinnen lot til å være en smule gal. For det første var hun helt harmløs, det kunne det ikke være tvil om. Og dessuten var hun helt tydeligvis en snill og velmengende gammel sjel. Han gjettet på at hun sannsynligvis hadde mistet en sønn i krigen eller noe slik. Det sto bare to navn foran sin eget på den siden, og han begynte å lese den, slik han alltid gjør i gjestebøker. Den ene var en Christopher Mulholland fra Cardiff, den andre var Gregory W. Temple fra Bristol. Billy synes det var noe kjent med begge navnene, men kunne ikke komme på det. Er du kjent med de navnene? Jaså, så interessant. Jeg er nesten sikker på at jeg har hørt de navnene tidligere. Et eller annet sted. Er det ikke det rart? Kanskje jeg har sett dem i avisene. De var ikke berømte på noen måte vel? Berømte? Ja, nei. Jeg tror ikke de var berømte. Men de var jo så vanlig pene begge to. Det kan jeg forsikre deg om. Og de var høye, unge og pene, kjære menn. Akkurat som dem. Dette navnet er jo over 2 år gammelt. Er det det? Ja, visst. Og Christopher Mulholland er nesten 1 år før det igjen. Over 3 år siden. Du store min. Ja, men det ville jeg aldri trodd, slik som tiden løper fra oss alle sammen. Ikke sant, Mr. Wilkins? Jeg heter Weaver. Weaver! Å ja, selvfølgelig. Så dumt av meg. Jeg håper de unnskylder. Inn av det ene øret og ut av det andre. Det er akkurat litt meg, Mr. Weaver. Vet du hva? Noe som virkelig er merkelig med alt dette? Nei, kjære dem. Det vet jeg ikke. Nå ja, de skjønner. Begge disse navnene, Mulholland og Temple, det er ikke bare det at de virker kjent for hverandre. Kjent hver for seg, for å si det slik, men på en eller annen merkelig måte virker det som de har forbindelse med hverandre. Som om begge to skulle være berømte av samme grunn. Om de forstår hva jeg mener, som Dempsey og Tunney, for eksempel, eller Churchill og Roosevelt. Nei, så morsomt! Men kom hit nå, min venn, og sett dem ved siden av meg i sofaen. Så skal de få en deilig tekopp og en ingefærkjeks før de legger dem. Det skulle de da virkelig ikke ha hatt bry med. Det var ikke meningen til å gjøre det. Jeg er nesten sikker på at jeg har hørt de navnene i avisen. Jeg kommer nok på det om et øyeblikk, sikkert.
Mulholland. Kristoffer Mulholland. Var det ikke den skolegutten fra Iten som var på fottur vestpå, og som plutselig... Melk og sukker? Ja, takk. Og så plutselig... Skolegutten fra Iten? Og nei, kjære den. Det kan umulig stemme. For min visste Mulholland var absolutt ikke noen skolegutt fra Iten. Han var Cambridge-student. Kom nå, sett dem ved siden av meg, og varm dem foran den deilige ilden. Kom nå, ten dem, venter. Sånn ja, var ikke dette hyggelig og koselig da? Mr. Mulholland var så glad i te. Aldri i mitt liv har jeg sett noen drikke så meget te som min kjære Mr. Mulholland. Jeg går ut fra at han flyttet ganske nylig. Flyttet? Men kjære gutten min, han flyttet ikke. Han er her fremdeles. Mr. Temple er også her. De er sammen oppe i 4. etasje. Hvor gammel er de? 17. Åh, 17! Og det er vi vidunderlig øvrig. Mr. Mulholland var også 17. Men jeg tror han var litt lavere enn de er. Ja, tenk, det tror jeg virkelig. Og tennene hans var ikke fullt så hvite. Du har Angelis nydelige tenner. Mr. Weaver, de er forenet med det. De er ikke så bra som de ser ut som. Det er ganske mange plomber i eksjonen. Mr. Temple var naturligvis litt eldre. Han var faktisk 28. Men det ville jeg aldri ha gjettet hvis han ikke hadde sagt det selv. Aldri i livet. Det var ikke et eneste merke på kroppen hans. Hva? Huden hans var som spedbarnshud. Med Mr. Mulholland og Mr. Temple. Gregory Temple. Unnskyld at jeg spør, men har det ikke vært noen andre gjester her i løpet av de siste 2-3 årene? Nei.